etter at det utrede brøker. Og da må det utrede brøker, så tar jeg dømer en femte pastor, det utrede vi fyra åttende pastor. Så sier man til at man leter til den fremre standa, og sier at en femte pastor, men nå tenker man og byter den søttene om. Jeg vil si at jeg er med steg for å si 4-8 parter, at det vil være 4-8 parter, så kan man ganga vi 8-4 parter. Og så er det ganske vanlig som Janne, jeg synes jeg øyne for en 8 er 8, og 5 for en 4 er 20. Det er et annet dømme. Så sier ein fjerde pastor, det vil dreve i en tre-inje. Og på samme måte, vi sier ein fjerde pastor. Hvis det er fjerde, det vil dreve i en tre-inje, så tekker vi det på ut om, og sier at vi ganger, eller falter, til råta, og så falter vi tre-mål-høyde. Så ena finna trui er trui, og fyra finna åt er fyra. Og så vi tekka eit anna døm her. Vi kan tekka trutjer satt opp her stær. Og du drar ta vi eina tri inje. Så kan vi se ta vi behalda trutjer satt opp her stær. Her i vrem. Og at vi ganger vi til, ja, så det her ganger vi til høylen. Det ble så nuttjo, og nevner det ble seks. Takk skal jeg, nuttjo satte først der. Da synes jeg her, tid til at her ble vår telgjæren, hakkere enn nevneren. Det kallet vi så en øyekta brøk, til at han er ikke. Den ekta i brøkeren, her tar vi telgjæren. Her lagri enn nevnar. Men hér spørum fá við nutju satta parstar og hvis við halda okkur til lagaknar hvis við ekki eitir hvert er nutju satta parstar svo sýja við hér að við tekka það lagakko og dæli hana upp í 6 parstar til svo ein høyl lagakka til þess að nú hafa við mör enn ein høyla. Det kan si at vi sier at et her blod så utenfor en øyn. Øynene finner 6 i 6. Og etter er det trutjer satt av parter. Altså moden mellom 9 og 9 til det er 6 som vi tar med her. Eller 6 som gjør vi. Nei, nei. Det kan si at etter får vi, altså vi får en høyde lagkakke. Pluss til at her er så trutjer satt av børste. Og så vi skriver laget her i rettret. Så vi så kører på satt av børste røysene. Da sier det er nødt til satt av børste her. Da ble det som sagt en høy laget her. Men den her er inn i eldre. Kan man si 6 satt av børste. Til det høyla som vi skriver her. Etter er det 9 minus 6. Altså høyla her. Så det er at her har vi et trutje. Og så er det at det er faktisk halv åndor lagkakka. Til det er stress og stendt her. Trutje satte først her. Kommer vi så at det stytta. Så vi stytta vi trui her. Og vi stytta vi trui nederlanden. Så blir det her til at vi tar med. Så det er en høyla lagakka. Og 3 du er 3 er 8, og 6 du er 3 er 2. Og til det samme. Det her er så, det som er så gjerne. Som sagt, her var det 3.